God ettermiddag, unge mann! God ettermiddag, Jakob. Hyggelig å se deg. Ja, i like måte. Du, hvordan gikk det å snakke med Markus? Du, han sa nei. Han sa nei? Ja, han kom ikke til skolen for å fortelle om navnet sin. Han kom til skolen for å bli flink i matte og engelsk, og for å utnytte synergieffekten som den sosiokulturelle læringsteorien til Vygotsky forutsier at skal finne sted i et klasserom. Hørtes ut som en smart type han der. Veldig. Ikke noen bankraner akkurat. Du, hvor skal du til å reise henne? Hva mener du? Det er sånn veikryss i boka di, jeg må ha kartbok. Men du, veikryss jeg i boka tror min. At jeg hadde hatt trafikklys, jeg. Ja. For tenk om det kommer en lastebil kjørende, og den skal med ketchup til Røyse, for der er det tomt i alle butikkene, og det har det vært så lenge at folk har begynt å ta yoghurt på pølsene. Og så blir de påkjørt, fordi det ikke er trafikklys. Uforsvarlig er det, Vegard. Uforsvarlig. Ja. Er det det på bibelen min du tenker på? Hva er det, en bibel? Ja, fordi det der er ikke noe lyskryss. Det der er et kors. Hva er det for noe? Ja, et kors. Det er, altså, Jesus døde på et kors. En av grunnene til at Jesus kom på jorda, det var for å vise hvem Gud er. En annen var for å dø. For å dø? Du, det er jo det samme som hvis jeg skulle ringt deg og bare sagt sånn, «Hallo, hallo!» Og så spør du, «Hvorfor ringte du?» Og så sier jeg, «Ja, jeg ringte bare for å legge på. Ha det!» Ja, men, ja, jeg skjønner. Men Jesus rakk jo å gjøre mye før han døde, da. Så det er ikke helt sånn som du beskriver det. Hva da, for eksempel? Jo, han helbreda syke, han stoppa stormer, han gjorde faktisk at noen få brødskiver ble nok mat til tusenvis av folk. Hæ? Ja. Og for i alle dager ville noen drepe en type som det? Jeg tror jeg ville ansatt den i stedet og startet en restaurant. Ja, jeg tror nok det var flere grunner til det, men en var nok i hvert fall misunnelse. For det var noen viktige folk der som levde på Jesu tid som ble misunnelige på Jesus fordi at folk hørte mer på han enn på dem. Men egentlig så var det jo den slemme hageslangen, djevelen, som sto bak og fikk menneskene til å ta livet av Jesus. Men de klarte det ikke, gjorde de vel? Jo. Jeg skal fortelle hva som skjedde. Ja. Altså, Jesus og vennene var i en hage sammen. Ja, vet du, det pleier jeg også å være med vennene mine. Ja. Og det var blitt sent, og det var mørkt. Og plutselig så kommer det masse folk med fakler og våpen, og de tar Jesus til fange. Og de plager Jesus og beskylder han for masse ting han ikke har gjort. Og de klarer å få han korsfestet, så han dør på korset. Så nå som jeg endelig har funnet en superhelt som jeg liker, så bare dør han? Må jeg gå tilbake til hulken igjen nå? Ja, det er en trist historie, det er det. Kjempetrist. Tristet i trist, er den. Men Jesus måtte faktisk dø for å vinne. Hæ? Mhm. Men i filmer og sånn, så dør man ikke for å vinne. Da slåss man for å vinne. Ja, men det tror jeg vi kan snakke litt om i morgen. Ok. Hvis jeg får sove da. Ja, men husk at det kommer en dag i morgen. Skal jeg forklare deg mer. Med blanke ark og fargestifter til? Yes. Wow. Ok, da kommer jeg i morgen. Fint. Vi snakkes da. Ha det. Ha det bra.